Vi skal lage et nytt substitutt for iskrem når barna maser om det, nemlig en fryst fruktanretning. Den er sunn, den er fristende, den er iskald, og den er bare fantastisk lekker, rett og slett. Is, is, is! Og det er jo rett og slett bare skikkelig frosne frukter og bær som vi har tenkt å rive. Så her har vi da frøst litt jordbær, litt kiwi som vi har skrelt, og så har vi epler og pærer. Det eneste utstyret du trenger, det er et sylskapt rivejern. De er veldig dyr, Micropain, men vi i Flying har faktisk sånne veldig billige på nettsiden vår, for de er ikke så dyre å lage. Så da kan dere finne sånne, og da tar vi rett og slett bare frukten. Hvis jeg tar og lager en eple og pære, så kan du lage en kiwi og jordbær. Så er det rett og slett bare å rive. Dette er også et veldig lekkert sånn danderingstips hvis man har en, la oss si, en epledessert, og så skal man bare ha litt topping helt til slutt. Da tar jeg kiwi det mens du holder på med det. Og skal man lage det her til mange barn, at man skal ha det i en barnebursdag og sånt, så kan man bare rive i en sånn boks, og så kan man sette den i frysen igjen, og så tar man bare og danderer det med skje. Så litt jordbær, rød og grønn sammen. Det er fint at det... Oi, se på det her da! Sånn! Det her er jo da laget på én kiwi og ett stort jordbær. Så det er faktisk ikke så veldig mye man trenger. Jeg har faktisk tatt en halv lime også, så bare tar det litt. Du liker det litt syrlig, du, Trond. Ja, jeg liker det litt syrlig. Dette er kanskje et tips for de voksne. Ja. Og så må den selvfølgelig serveres umiddelbart. Et tips er å legge tallerkenene i frysen før du legger det her opp på tallerkenen. Så da er det bare å kose dere med fersklaget is nå i sommer. Nyt det, server barna når de vil ha det. Hver gang de spør om is. Men det er en ting som... Det er en grunn til at jeg vil ha Mathias med på denne filmen her. Og det er en grunn til at jeg har begynt å lage så mye barneting. Det er rett og slett for at jeg skal ha barn, og Mathias vet ikke det. Jeg skal ha barn om en uke, Mathias. Er det sant? Ja. Gratulerer. Nei. Jo. Du kødder? Nei. Nå kødder du. Nei. Hæ? Jeg kødder. Kødder du? Nei. Det er sant. Nei. Måtte bare ha det på film. Det er ikke sant. Skal du ha bevis? Nei, hva i helvete? Tror du det nå, eller? Nei, hva faen i helvete, satan! Men den ungen min skal få masse fryst is. Så begynn å lage fryst is, folkens. Det er sunt og godt. Det er sånn skala. Nå visste han, du. Vi er sirkusbarn. Ja, Trond, Stian og jeg.